Da vil jeg ønske velkommen til bibeltime her på Klepp stasjon. Jeg heter Magne Vatland, og det er mitt privilegium å få betalt for å sitte og lese Bibelen. Det er et utrolig privilegium. Og i tillegg til at jeg kan sitte hjemme og studere Bibelen, så får jeg reise rundt, og så får jeg slippe til på talerstoler rundt forbi for å formidle noe av det jeg har oppdaget når jeg studerer Bibelen. Og i dag får jeg komme her til Klepp stasjon, og temaet som jeg har sett for samlingen i dag og de kommende bibeltimene er Nehemia-boken. Og du lurer kanskje på hvorfor skal vi studere Nehemia-boken? Der er noen grunner til det. Hvorfor skal vi studere Nehemia-boken? Ja, det er et glemt kapittel, kan vi si. Et glemt kapittel i Israel sin historie, og et glemt kapittel, eller en glemte bok i Bibelen. Jeg kan huske to ganger når Nehemia-boken har vært tema på et møte. Jeg var på to bibeltimer på midten av 90-tallet i Oslo i misjonssalen, der temaet var Nehemias bok. Dag Risdal hadde bibeltimer. Så kan jeg huske Ove Sandvik hadde en tekst fra Nehemia-boken på et årsmøte på Nærbø for en måned siden. Det er det eneste. Jeg har aldri hørt om Nehemia før. Utenom de to gangene. Det er et glemt kapittel, og vi gjør vel i å studere de delene av Bibelen som vi kan lide om. Og så en ting til. Nehemia-boken gir oss et fantastisk eksempel på kristent lederskap. Der er bøker som er blitt skrevet om Nehemia som et forbilde for kristne ledere. Og vi skal studere denne boken, og en av de tingene jeg har lyst til at vi skal se på, det er hva kan vi lære om lederskap ifra Nehemia? Han var en fantastisk leder. En tredje ting som jeg tenker er viktig her, det er at Nehemia-boken, som forteller om hvordan murene rundt Jerusalem ble gjenoppbygd, den boken er jo et bilde på en åndelig gjenoppbygging. Og det er ikke å strekke boken og på en måte få henne til å si noe som hun ikke sier. I Bibelen har vi noen forskjellige bolker i Det gamle testamentet. Vi har Mosebøkene, og så har vi profetiske bøker, vi har poetiske bøker, og så har vi de historiske bøkene. Mosebøkene hører inn blant de historiske bøkene. Og når vi har denne inndeling i poetiske og profetiske og historiske bøker, så skaper det kanskje et feil inntrykk, nemlig at de historiske bøkene ikke er profetiske, men det er det de er. De historiske bøkene i Bibelen er profetiske. De har noe å si om ting som skal skje, og de har noe å lære oss om forholdet til Gud. Dette er viktig å få understreket. De historiske bøkene i Bibelen er profetiske bøker. Du finner hendelser der som er frampeget mot ting som skal skje senere. Et eksempel er Abraham på Moria i lag med Isak. Det peker frem imot noe som skal skje. Det er historien, men det peker frem imot noe som skal skje med Jesus. Historien om Josef i Egypt, han blir solgt av brødrene sine, så blir han kjeller til frelse for både folk i Egypt og for sin egen familie. Det peker frem imot det som skal skje med Jesus lenge etterpå. Det er profetisk
i den forstand at det peker frem imot noe, men andre deler av Bibelen er profetisk i den forstand at de lærer oss noe viktig om forholdet til Gud. Og det er en grunn til at vi skal studere Nehemja-boka. Hun er profetisk. Hun har noe å si om en åndelig gjenoppbygging. Og vi lever i en tid og i et samfunn der dette er høyst aktuelt og relevant. Vi skal mye inn på det etter hvert. Og så synes jeg det er interessant at det vi leser om i Nehemja, når murene rundt Jerusalem blir gjenoppbygd, og den konflikten og den situasjonen som oppstår i området, inneholder veldig mange interessante paralleller til det som skjedde i moderne tid, når Israel gjenoppstod som land og folk, eller ikke som folk, men som land, som nasjon, på 1940-tallet. Og så er det interessant å se at Nehemja-boka inneholder noen klare paralleller til historien om Jesus. Så disse fem tingene, tenker jeg, skal fylle oss med forventning om denne boka. Før vi går inn i Nehemja-boka, så kan det være på sin plass å si noen ting om det historiske bakteppet, og om det området og den situasjonen som hendelsene finner sted i. Og jeg har funnet fram et kart over den nære Østen. Og jeg husker fra historietimene på skolen at det ble snakket om noe som hette den fruktbare halvmåne. Du kan strekke en halvsirkel, eller en halvmåne, ifra Egypt og til Persia-golfen, Persia-bukta. Og det du da ser, det er at i denne halvmånen så ser du Egypt, landet langs Nilen, og du ser Mesopotamia, som er landet mellom elvene. Mesopotamia by betyr landet mellom elvene. Området mellom Eufrat og Tigris. Disse områdene var fruktbare. De hadde en sikker vannforsyning, og det gjorde at de kunne være sikre på at de hadde mat. De hadde mye mat, fordi at de hadde jord, de hadde temperatur som var gunstig, og de hadde vann i overflod og sikker vannforsyning. Det gjorde at de kunne brødfø en stor befolkning. Og i og med at de kunne brødfø en stor befolkning, så voks militærmakten, rikdommen økte, og kulturen blomstret. Så det du ser i den fruktbare halvmånen er elve som danner grunnlag for store sivilisasjoner og store kulturer. I øst har du kulturen, de store supermaktene i Mesopotamia. Og i vest har du Egypt, landet langs Nilen. I øst veksler det. Etter hvert så tid går, det begynner med Assyria, Babylon overteger, nedkjemper Assyria, overteger som supermakt, og så er det Media og Persia som nedkjemper Babylon og overteger som supermakt i øst. Og denne maktbalansen lever Israel i, som land og som folk. Og tingen er at Israel, landet Israel, Kanaan, danne en bru imellom disse supermakten. Når herrer skulle fra Egypt til Mesopotamia, så vandret de gjennom Israel. Når herrene skulle fra Syria imot Egypt, så vandret de gjennom Israel. Og i mange tilfeller, når supermakten skulle slåss seg imellom, så sto slaget på Israels slette i Israel. En stor slette nord i Israel,
som har vært åsted for mange store slag opp gjennom historien. Du har supermakt i øst, og du har supermakt i vest. Og Israel befinner seg der imellom borken og veden. Av og til underlagt Egypt, av og til underlagt supermakten i Mesopotamia. Og så lever de der i dette spenningsfeltet, og med den konstante fristelsen til å knytte allianse med noen av disse supermakten. Og Guds profeter sier klart ifra, slutt med disse alliansene. Jeg har lovt å ta meg av dere, sier Gud. Vi skal ta en lynkjapp gjennomgang av historien, bakteppet for det som vi leser om når vi kommer til Nehemjas bok. Det begynner med Abrahams vandring. Litt vanskelig å tidfeste det, der er litt ulike meninger, men her har jeg skrevet ca. 2100 før Kristus. Du leser om det i første Mosebok. Vi gjør Jakobs vandring, når han og familien flytter til Egypt, ca. 1850 før Kristus. Og i Egypt blir folket værende i 400 år, til dess Moses leder de ut ca. 1450 før Kristus. Det er det du ser i Mosebøkene. Og så er det litt ulike meninger om tidfesting, blant annet, men nå har jeg valgt en som jeg personlig lener meg til. Videre, Israels historie. Landet blir inntatt, Kanaan blir inntatt under ledelse av Josua. Det leser du med Josuas bok. Etterfølt av dommertid, som du leser om i dommernes bok. Etterfølt igjen av kongetid, de første kongene. Du leser om de første Samuel og andre Samuel. Saul, David og Salomo. Og så blir riket delt etter at Salomo dør. Vi er kommet til år 922. Riket blir delt. Nordriket og Sørriket. Og så går Nordriket unna. Med hovedstad Samaria går unna i år 722, og folket blir bortført til Assyria. Da er det Assyria som er på høgden av sin makt og nedkjemper Israel, eller Nordrike, bortfører folket, og de blir spredt for. Ja, vi vet ikke hvor de ble spredt hen, men vi ser ikke noe mer til det folket. Og folk enda i dag undres på hvor de er hen. Skal vi se. Og så går Sørriket unna i 587 før Kristus. Og folket blir bortført til Babylon. Så det ser pilene der på kartet. De hadde kommet ifra Mesopotamia, ifra Ur, og så nå er de tilbake igjen i Babylon på grunn av ugudelighet, avgudsdyrkelse og opprør imot Guds ord. Og så, når vi går videre, Israel hadde blitt bortført, eller Sørriket hadde blitt bortført til Babylon i tre etapper, eller tre puljer, under ledelse av Nebukadneser, kongen i Babylon. Han kom først i 605 før Kristus. Bortførte blant annet Daniel. Så kommer han igjen i 597 og bortfører en stor del av folket. De ledende i folket. Og så kommer han igjen i 587, og da ødelegger han Jerusalem fullstendig. Jeremia, profeten Jeremia, som var
aktiv og tjente i 40 år fram imot at Jerusalem ble ødelagt. Han varslet, eller Gud varslet gjennom Jeremia, at dette eksilet i Babylon skulle vare i 70 år. Og jeg skrev bibelhenvisningen der, Jeremia 29, vers 10. Det er lyet kanskje kjent for noen. Jeremia 29, 10. Dette verset står i et brev som Jeremia sendte til de som var bortført i 597. De satt i Babylon og lurte, hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Vi er bortført ifra landet noe, ifra heimene noe. Vi sitter plutselig i Babylon. Hva gjør vi nå? Noen sa at dette eksilet kommer til å vare i bare 2 år. Så kommer det et brev ifra Gud som sier at eksilet skal vare i 70 år. Og så vet jeg gjerne hva som står i det neste verset. Jeg vet hva tanker jeg har med dere, sier Herren. Fredstanker, ikke ulykketanker. Jeg vil gi dere framtid og von. Et veldig kjent vers som står i dette brevet til de som var bortført til Babylon. Jeg vil gi dere framtid og von. Daniel kjente til dette. Han studerte de gamle skriftene. Han så at eksilet skulle være i 70 år, og han så at den tiden er i ferd med å renne ut. Og så ber han Gud om at han må holde ord og føre sitt folk hjem igjen. Og så faller Babylon i 538-539 før Kristus. Det er Media og Persia som vinner ved Babylon. Og kong Kyros er den øverste lederen for Media og Persia. Og så får vi høre at folket får tillatelse til å vende hjem igjen. Det er kong Kyros som gir denne tillatelsen. De kan få vende hjem, og de kan få lov til å bygge opp igjen tempelet. Det er ikke bare jødene som får denne tillatelsen. Det er sikkert en generell politikk som kong Kyros fører. De bortførte folk kan få lov til å vende hjem, og han oppmuntrer til å bygge opp igjen templer som har blitt jevnet med jord. Og så er det en gruppe på ca. 50 000 som vender hjem til Jerusalem og til Judea under ledelse av en som heter Zerubabel. De starter gjenoppbygging av tempelet, og det står ferdig i 516 før Kristus. Andre grupper vender hjem, ledet av Esra, noen år senere, 458 før Kristus. Og Esra starter reformer på det religiøse området i Judea. Og så, når vi kommer til Nehemja-boka, da har vi kommet til 445-444 før Kristus. Og hendelsene strekker seg frem til ca. 430. Her er det masse tal og masse opplysninger. Men jeg tenkte det kunne ha verdi å se på det. For tingen er at når vi kommer til Nehemja-boka, da handler det om gjenoppbygging av murene rundt Jerusalem. De hadde ligget i ruiner i ca. 150 år. Og det at en by skulle ha en bymur var utrolig viktig. Det utgjorde byen sitt forsvar. Uten en bymur kunne fiender, røvere og hvem som helst ta seg inn i byen og gjøre akkurat sånn som de ville. Det var umulig å forsvare en by på den tid, hvis du ikke hadde en bymur. Bymuren rundt Jerusalem ligger i ruiner i 150 år, helt ifra 587 før Kristus. En annen ting vi kan se, det er at
Det er lenge siden folket fikk lov til å vende hjem. Det er over 90 år siden tillatelsen ble gitt til at folket kunne vende hjem igjen til Jerusalem, og enda ligger bymuren i ruiner. Det er nesten utrolig. De hadde fått bygge opp igjen tempelet, men muren lå enda i ruiner. Og i og med at muren var så utrolig viktig, er det påfallende at folket nå har levt i Jerusalem i 90-95 år, uten å ha fått gjenreist muren. Det sier noen ting om nøden, og det sier noen ting om Nehemia blir overrasket når han forstår, når han får høre at muren enda ligger i ruiner. Og på en måte skulle vi forvente at den var gjenoppbygd. Vi skal lese Nehemia kapittel 1 i lag. Ord av Nehemia, sønn til Hakalia. Det var i måneden Kislev i det 20. året, medan jeg var i borgers husa. Da kom Hanani, en av brødrene mine, og noen menn fra Juda. Jeg spurte deg ut om de judeerne som hadde sluppet unna fangenskapet, og om Jerusalem. De svarer, de som har sluppet unna fangenskapet der i provinsen er i stor ulykke og vanære. Muren kring Jerusalem er nedbråten, og portene er brende. Da jeg hørte dette, sette jeg meg ned og gret. Jeg sørgde i flere dager. Jeg fastet og ba til himmelens Gud. Jeg sa, «Å Herre himmelens Gud, du store og skremmende Gud, som held pakta og viser kjærleik mot alle som elsker deg, og held dine bord. La et øyre ditt lytte, og øyne dine være åpne, så du hører din tjeners bønn, som jeg ber til deg nå, både dag og natt, for israelitterne, dine tjenere. Jeg sanner syndene som vi israelitter har gjort mot deg. Jeg og farshuset mitt har også syndet. Vi har handlet ille mot deg, og ikke holde deg på forskrifter og lover som du ga Moses, tjeneren din. Hugs det du påla Moses, tjeneren din, er det truløse, vil jeg spreie deg mellom folka, men vender det om til meg og held båa mine, og lever etter deg, om det så er drivende bort der himmelen ender, skal jeg samle deg og føre deg til den staden jeg har valgt til bostad for navnet mitt. De er tjenerene dine og folket ditt, som du har fria ut med din store kraft og sterke hand. Og Herre, la et øyre ditt lytte til bønene fra tjeneren din og fra tjenerene dine som gjerne vil frykte ditt navn. La tjeneren din lukkes i dag. La han møte miskunn hos denne mannen. Jeg var kongens munnskjenk da dette hende. Vi møter Nehemia, han er munnskjenk i Persia, hos kongen i Persia, kong Artaxerxes. Det er mange jøder som er igjen i Babylon og Persia, og har valgt å ikke vende hjem igjen til Jerusalem, og Nehemia er en av dem. Og her møter man, han er munnskjenk. Han sitter i Susa, hovedstaden i det persiske riket, får besøk av bror sin, Hanani, og så spør han om nytt fra Jerusalem. Og vi ser denne mannen har omsorg for folket sitt. Det er det første vi kan se og understreke om Nehemia. Han har omsorg, ekte omsorg for sitt folk. Han spør ikke fordi han er forveden. Han spør av omsorg og omtanke fordi at når han får høre om hvor galt det står til i Jerusalem, da driver det han inn i djupe sorg og djupe bønn for sitt folk og sitt land. Det viser at det er omsorg og ikke nysgjerrighet som driver han. Han ber og han faste. Og så er det en veldig viktig ting vi skal merke oss i Nehemias bønn. Og det er hvor han forankrer bønnen hos henne. Når vi ber, så kan vi ha en forventning om bønnesvar.
Hva bygger vi den forventningen på? Bygger vi den forventningen på at vi ber mye? Eller at vi ber inderlig? Det kan vi gjøre. Vi skal be mye, og vi skal be inderlig. Men Nehemia forankrer bønnen sin i hvem Gud er. Han forankrer bønnen sin i Guds løfte og i Guds omsorg for sitt folk. Og på den måten ligner denne bønnen veldig på det som vi ser hos Moses. Etter at folket har tilbytt gullkalven, så går Moses avsides, og så ber han for folket. Og han bruker mye av de samme ordene. Jeg håper jeg klarer å få forklart det. Gud sier til Moses den gang, la meg nå få utslette dette folket ditt, som du har ført opp ifra Egypt, sier Gud til Moses. La meg utslette ditt folk, som du har ført ifra Egypt, og så vil jeg gjøre deg, Moses, til stamfar for et nytt folk. Og Moses svarer, det er ikke mitt folk, det er ditt folk. Det var ikke jeg som førte de fra Egypt, det var du som førte de fra Egypt. Jeg er ikke interessert i ære, men tenk på de ære. Tenk hva folk kommer til å si om deg, Gud, hvis du nå utsletter dette folket som du har ført fra Egypt. De vil vanære navnet ditt, Gud, hvis du utsletter dette folket ditt. Tenk på de ære, Gud. Og så er det på en måte som om Gud har gitt Moses ammunisjonen som han kan bruke i sin forbønn for folket. Og Nehemia ber på den samme måten. Dette er ditt folk, Gud. Og jeg tror det er en ting vi kan gjøre vel i å merke oss. Okay? Hvis noen kommer til meg og sier, Magne, der er en gutt som har falt på sykkelen, kan du komme? Så kan det godt hende at jeg springer. Men hvis de tilføyer, det er din gutt, Magne, da gjør det noe med meg. Jeg henter fram et ekstra gir hvis jeg vet det er min gutt som har falt. Og på samme måte kan vi be til Gud. Det var på den måten Nehemia ba, det var på den måten Moses ba. Dette er ditt folk, Gud. Og så minner han Gud om løftene sine og advarslene sine. Gud hadde sagt, hvis det er troløse, så vil jeg bortføre dere. Det hadde skjedd. Men Gud hadde også sagt, hvis det vender om, så vil jeg føre dere hjem. Og så er det som om Nehemia, ved å understreke advarslene, har gått i oppfyllelse. La nå løftet ditt også gå i oppfyllelse. Se til ditt folk. Han forankrer bønnen i Guds vesen. La oss lære av han. Og gjør det samme når vi ber. Og så gjør han en annen interessant ting. Og jeg tror vi gjør vel i å merke ikke det. Han bekjenner folket sin synd. Som si synd. Dette tror jeg er viktig. Når du leser Nehemia-boken, så får du et inntrykk av en utrolig rettskaffen mann. En gudfryktig mann, en utrolig rettskaffen mann. Men her i Nehemia 1 ser du en mann som ydmyger seg og bekjenner synd. Folkets synd. Men han sier, jeg har syndet. Jeg og fedrene mine har syndet. Og det er interessant. Og jeg tror vi har noe å lære her, for jeg tror vi har en tendens til å tenke okke og deg. Vi ser på ting som ikke er sånn som de skulle ha vært i landet og folk okker, og så tenker vi, det er deg som gjør det. Det er ikke meg. Det er deres skuld, det er ikke deres skuld. Men Nehemia bekjenner folket sin synd som si
synd. Og kanskje kan vi spørre oss selv, hvis du ser noe i landet dere og folk dere, som ikke er sånn som det burde være, avvik og opprør imot Guds ord, har du gjort alt det som står i din makt for å forhindre at det skjedde? Har du gjort absolutt alt som står i din makt for å hindre det som du synes er feil i landet dere? Jeg har ikke gjort alt som står i min makt. Og jeg tviler på at du har gjort alt som står i din makt. Men i og med at du ikke har gjort alt som står i din makt for å hindre det, så bærer du skuld for det som skjer. Det er din skuld. Og dermed så kan vi rettmessig bekjenne den synden som dere eier synd. Vi skal ikke vaske hendene og si det er ikke min skuld. Det er deres skuld. For vi har ikke gjort alt vi kunne for å hindre det. Nehemia bekjenner sitt folks synd som si synd. Og jeg tror det er rett måte å gå til Gud på i forbønn for land og folk. Vi kan gjøre det samme. Kanskje vi skal stoppe der nå, og så tar vi og ser nærmere på kapittel 2 og kapittel 3 i neste del.